Da Didrik Solli Tangen vant Melodi Grand Prix i 2010, var han mediesky. Nå føler sangeren og programlederen at han kan slippe seg litt mer løs. Didrik Solli Tangen har opplevd mye siden han vant den norske utgaven av Melodi Grand Prix. Han har vært med på Villa Paradise på torsdag kveld fra Nydalen. Han har vært med i reklamefilm for resirkulering, og er nå aktuell som programleder for programmet Alltid Salgs på TV Norge. Selv med all suksessen mener Solli Tangen at han er den samme personen som før, men innrømmer at han nok har åpnet seg litt mer opp ettersom erfaringen har blitt større. Kan hende at noen har fått kjipt inntrykk av meg gjennom media på grunn av at jeg har vært litt restriktiv, da. Det er klart det kan godt hende. Men jeg har nok vært den samme personen hele tiden. Jeg er jo en litt sånn semikødden person, liker å ha det gøy og er ikke redd for å drite meg ut, liksom. Sånn har jeg vært hele tiden. Men det er bare media som har fått smake litt mer av det nå den siste tiden. Men selv om sangeren nå har fått mer erfaring og har blitt mer vant til det å være i rampelyset, angrer ikke Didrik på noe fra tidligere i karrieren. Nei, egentlig ikke. Jeg tror jeg har vært veldig fornøyd med hvordan ting har utfalt seg, altså hvordan ting har falt på plass, da. Fordi at det har vært en vei å gå, og jeg tror at den veien har vært akkurat passe for meg, da. Fordi at det handler jo om å gå sin egen vei og følge sin egen sti, holdt jeg på å si. Man kan liksom ikke ta utgangspunkt i hva alle andre har gjort. Det er veldig viktig å bare tenke at ok, dette her er meg, og da er det viktig for meg å gjøre det jeg føler meg komfortabel med. Og så har man bare, og det synes jeg har blitt veldig bra, da.